Fiender forut. War das? Dann steh da nicht so rum. Ist da was, Kamerad? Weiß noch nicht. Ich träum doch nicht. Du musst doch irgendwo... Man ist schlecht gelaunt. Gibt sich selbst die Schuld für die vielen Verluste. Ich möchte für dieses Chaos nicht verantwortlich sein. Irgendwann nimmst du es persönlich. Da! Ist das eine Leiche? Dann geh mal nachsehen. Hier ist doch was. Ich nehme an, sie hat dir erzählt, dass sie die Tochter eines Pfarrers ist. Ist das eine Leiche? Ja, sieh nach, was da los ist.
dachte ich. Der junge Kerl, der Bank kaum sprechen konnte. Ich wünsche ihm viel Glück. Er hat seine Pflicht erfüllt. Dieses Geräusch. Hast du. Du! Hey, ist alles in Ordnung mit dir? Und? Was ist? Ich bin noch dabei! Hast du was gefunden? Ich suche immer noch! Mein Name ist Wilhelm. Solltest du das überprüfen? Kom igjen. Hvor du?
Solveig. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De leter etter oss. Det klar. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Da drüben sind sie!
eine verdammte Rakete für euch! Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kan seg rett nå. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Hopper! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! Du åpner øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det ingen kommando. Det dotter mi. Meine Tochter. Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?